Ja, da står vi her utenfor demonstrasjonen. Oskar Grimstad, rovdyrpolitisk talsmann i FRP. Hva ditt inntrykk av den massemobiliseringen som åpenbart har funnet sted? Den utrolig bra. Det var ingen som trodde at disse her skulle samle et så stort antall folk, og det veldig bra. Det utrolig bra at de kommer her, krever sin rett, og sier det at å nytte distrikter sine komparative fortrinn som beite og beiteretten også ute i naturen, det må de få lov til. SV og Senterpartiet klarer åpenbart ikke å bli enige internt i regjeringen. Hva din kommentar til Senterpartiet som har satt 5 år i regjering og ikke gjort noen ting for rovdyrsituasjonen i distrikta? Ja, nå må Senterpartiet ta mannen seg opp og sørge for at Heidi Sørensen og miljøvernministeren nå blir satt på plass. Og på en slik måte at de som skal leve av distrikta har mulighet til å overleve der. Ellers så blir det flyttet til byene, og nå vet vi hva som skjer med både Senterpartiet og muligheten for bøndene til å i det hele tatt kunne leve i distrikta. Det blir mulig å leve i distrikta. Føler du at Senterpartiet har og regjeringen holdt distriktene for narr, og at det ganske dobbeltmoralsk skal hevde at FRP er distriktsfientlig når vi ser den demonstrasjonen her mot den sittende regjeringen? SV er distriktsfientlig. Senterpartiet har fungert som distriktsfientlig med at ikke de har lagt handling bak lovnadene sine. De dobbeltkommuniserer, og i det hele tatt så er det tydelig at det er ingen innvirkning for bondestanden om Senterpartiet er regjering. Den som støtter bøndene i denne saken her, det er Fremskrittspartiet og ingen annen. Og du har også invitert en delegasjon fra demonstrantene opp på kaffe etterpå. Hva tror du du får av budskap fra den delegasjonen? Ja, vi inviterte Inge Stalvik og Co. opp, og vi ønsker på en måte å komme i en dialog med dem, og så skal vi spørre hva er det vi kan gjøre, slik at vi når frem med felles standpunkt, lavere bestandsmål, og ta ned bestandsmålet totalt sett, slik at det går an å leve i distriktene.